Yes. Det vi har holdt på med til nå, det bør dere skjønne. Og den beste måten å forstå det på, det er å lage noen enkle eksempler og se egentlig hva som skjer. Det positive er at hvis dere forstår hva vi har gjort i første time nå, så er dere langt på vei til å få en rimelig god karakter på eksamen. For dette er databehandling. Det er liksom, vi har disse to filene. Vi skal gå gjennom begge filer, koordinere og flytte litt på den ene og andre. Forstår dere det der, så er dere langt på vei til å klare de fleste oppgaver innenfor programmering. Det vi skal gjøre nå, er noe dill på slutten, for det at brukerne vil gjerne vite hvilken pakke som ikke er hentet inn 10 dager. For eksempel. Men vi skal gjøre det generelt. Vi har den tekstboksen der de kan skrive 10, og trykker på knappen. Og da skal de få en liste over de ordre som ikke er hentet. Sånn, det kan være for du skal sende en purring til postverket, eller til kunden, eller et eller annet. Sånn. Send de en mail automatisk, en sms. Har du husket å hente pakken på oss? Da skal vi regne antall dager. Ikke mellom når den er hentet. For de som er hentet, det er vi fornøyd med. Hurra, hurra. Kunden var treg, han brukte 30 dager, men han hentet pakken. Ferdig med den ordren. Vi har fått betaling og alt. Helt greit for oss. Men det er de som ikke har fått en hentedato inn et antall dager. Så vi skal se på de ordrene i vår sendtliste som ikke er hentet. Det er vårt krav. Og der datoen mellom i dag og den dagen de blir sendt er mer enn 1 dager. Så datoen de blir sendt kommer inn her, datoen i dag kommer inn her, og vi skal bruke enda antall dager det imellom. Dette er en fantastisk funksjon, veldig kjekk å ha i Visual Basic. Løser masse problemer for oss. Og det skal vi gjøre nå. Design view. Den der kalte vi tekstantall. Og vi går inn og ser på koden vår her. Og her har vi ordnet filen. Og nå skal vi sjekke dato. Og da går jeg gjennom filen på nytt. Det er mulig jeg kunne løst det allerede der. Sånn. Jeg kunne sjekket det her. For eksempel er det det tilfellet her. Pakken er ikke mottatt. Men i stedet for å lage masse ekstra kode inn i denne her, den er kompleks nok, så legger jeg det her nede. Men hvis det var 10.000 eller 200.000 poster i den greien her, så kunne vi spart noe tid med å gjøre det her. Men det glemmer vi. Jeg tror nesten vi skulle gjøre det her for profesjonelt for firma, så vi gjorde det på samme måten. Her oppdaterer jeg filen. Her sjekker jeg data. To forskjellige ting. Ok, da sier jeg string SQL, og det er select rubel og bit from sendfilen vår. Den andre filen er vi ferdig med. Den kan vi slette. Vi har nå oppdatert vår eget register. Den er totalt uinteressant for oss nå. En betingelse med, og så tror jeg det skrives sånn, men det får vi sjekke. For av og til er jeg litt i tvil på syntaksen, så bare håper jeg på at det går bra. Og så tar jeg og ordner det hvis det blir feilmelding. Order by kolinummer her også. Så jeg sier at hvis den hentet dato er 0, da skal jeg plukke ut. Jeg er ikke interessert i de som er hentet.
Men det kan være de hentet dagen etter sendte de, det kan være at de hentet 30 dager etterpå. Det gir bluffen i. De som er bestilt varer hos oss, betalt og hentet, helt i orden. Men grunnen til at jeg skal plukke ut de som ikke henter inn 10 dager, at jeg skal minne kundene på å hente pakken. Det er jo tross alt en fordel for oss at kunden henter pakken sine, for ellers kommer de i retur til oss, og så får vi problemer med betalingen og sender på nytt igjen og et eller annet sånt. Så vi kan sende en påminnelse til de kundene. Postverket vil kanskje også sende en påminnelse, men vi gjør det selv bare for å si hei, har du husket å hente den pakken du bestilte hos oss, sånn og sånn. Sett. Det kalte vi for sendt. Og husk at alt det vi gjorde oppe, det er glemt nå, så det er ikke noe farlig. Vi oppretter på nytt igjen, og nå kan jeg ta en sånn vid. For nå skal jeg operere bare ett datasett. Ok, den samme setningen. Do while not. Og nå trenger jeg ikke skrive sendt.euf, jeg skriver bare punktum euf. For det er åpenbart sendt, han mener siden jeg har den vid-setningen. Ok, vi har datoen i dag, og vi har hentet dato. Og så sier vi nå, hvis date diff intervall dager d. M var et måneder, men det er d dager. Date 1, den første datoen, det er sendt dot utropstegn. Jeg tror det er helt sendt dato, var det? Håper det. Og i dag. Hvis den er større enn tekstantall, i så fall. Hva skal vi gjøre med uhentede pakker? Vi kan skrive ut en melding til brukeren, det er noen datastem gjør det. Og hva gjør brukeren da? Vi tar opp en gul lapp og en kulepenn, og så skriver de ned alle opplysninger på den meldingen på skjermen. Så det å gi melding på skjermen er en dum idé. Jeg ser SAS har jo et sånt system. De sitter og bruker SAS-system, de sitter sammen med gule lapper og skriver ned ting. Da er det noe galt i programsystemet. Det vi gjør, vi dytter det her ut i en fil selvfølgelig, så ligger det der for ettertiden. Nå kan brukeren gjøre hva han vil med filen. De kan sende den over til et dataprogram som purrer, eller de kan skrive den ut, eller gjøre hva de vil. Det er mye mer fleksibelt. Eller vi kan vise den på skjermen. Så da må vi ta en insert into en fil vi ikke har laget enda. Og den skal ha ja. Ordrenummer, vil jeg si kolinummer. Det er nok. Values. Og ordrenummer var hos oss en string. Og det er selvfølgelig den er forresten unødvendig. Nå har vi jo ordnummer. Det er sendt sitt ordnummer. Ordnummer og kolinummer med også string. Utropstegn. Sendt sitt nummer. Og så skal vi avslutte med en parentes. Sånn. Yes. Skal vi telle opp hvor mange vi hadde her, sånn at vi kan fortelle brukeren
og mange sånne uavhentet i det. Det kan være hyggelig, hyggelig for han. Og da kan vi lage en fin melding her. Call MSG box N ordre er ikke hentet antall dager. Ja, det er en ganske snill melding det her, men jeg ser at N, altså sier tre order ikke hentet 10 dager etter at de ble sendt, hvis det var sånn. Så det er en fornuftig melding å sende til brukeren. Og så kunne vi kanskje si at hvor de ligger henne. Vi kunne si C ikke hentet. Det er veldig høflig, høflig her med å si masse. Da er den grei. Vi må deklarere den N som en integer. Søk inn debug. Det går bra. Men vi må ut og lage den filen. Tables create. Table design. Og den skulle stå av ordrenummer. Som var en tekst. Og kolonnummer. Som var en tekst. Ja, den skal hete ikke hentet. Og ingen primary key. Yes, da skal vi forsøke å kjøre det her. Nå har jeg lagt inn masse nye data her. Sendt. Masse nedover her. Hentet. En del pakker som er hentet. Ikke sikkert dette virker, men vi kan forsøke. Klikker på den. Skal vi se. Går det nok kjøring i pakkekontroll? Jeg kan jo save den. Ta vekk det her. Ok, si 15 dager. Er det noen som ikke henter etter 15 dager? 7 order ikke henten 15 dager etter de ble sendt. Se ikke hentetabell. Det var ikke mye å hente. Hva har vi gjort feil? Han har i hvert fall tatt opp 7 ganger, så det var i hvert fall lurt å legge inn en da. Men forresten, den er jo feil. Opps. Den skal stå inne i loopen. Så han påstår at ingen er sendt. Kanskje 15 dager var litt drøyt. Skal vi se på hva jeg har lagt inn i fil da? Sendt. Her er en som sendt 22.8. Den skulle i hvert fall være uhentet. Ok, vi må sjekke programmet vårt. Sikkert den sendt datoen gjort noe feil med. 10.8.2013, den ikke hentet. Kanskje jeg har snudd på den her. Så jeg får ikke vite verdien her, så det jeg gjør da, jeg går opp hit, og så lager jeg en DS-integer. Så skal jeg skrive S-rett. Sånn. Ja, shit. Og så går jeg ned hit. Og så sier jeg
bare legger det inn i variabel, for det er som sagt fordelen at da kan jeg sjekke den og vite verdien. Ok, vi kjører opp igjen. Så jeg hadde N utenfor her. Det er altså 7 som ikke er hentet, men den skal selvfølgelig stå inni. Ok, sendt dato 10.8. og nå er 39. i dag. Det er 51. Ja, vi har vært borte i det her før. Det her er jeg, så jeg er ikke klar over, for det at den er definert som en tekst. Det er 51. Den er nå integer 15. Den var 1,5. Så det er problemet med at disse her i Access 2010, så blir disse tekstboksene for en type avhengig av hva du legger inn i dem, og den er teksttype. Men nå omgjør jeg til integer. Jeg kunne jo stoppe den kjøringen her, og så gå bort her, pakkekontroll, begynne i view, design, properties, format, på den boksen der, fixed. Og det måtte jeg huske på sist, for der hvis vi basic har en liten feil, når jeg går inn i view her, så må jeg skrive 15 på nytt igjen. Ja, da tok han, det var enda en feil, han tok 15,000, han la inn view. Design view. Jeg fikk 15,00, jeg må si auto 0 decimaler. Yes. Da stemmer det. Nå er det 15 integer. Da hadde jeg ikke trengt den C inter. Ok. Nå virker det. Det er 51 dager, ikke hent på 51 dager. N lik 1 pluss 1. Inni loopen, altså inni ifen. Og skal vi håpe denne går bra. Det vet vi ingenting om, men vi kan jo gå bort og se. Vi fikk ikke en feilmelding. Ja. Ordre nummer A, kode nummer 1, ikke hentet. Skulle vi lagt inn sendt-datoen der? Det er egentlig unødvendig, for den ligger jo i sendt-fil, så et dataprogram kan jo fint koble sammen de to. Så i praksis er det nok med ordre nummer og kode nummer. Det er greit. Går vi opp hit. Neste D er 16, og det er større enn 15. Så vi går inn der, utdanning også. Neste D er 5, ikke større enn 15. Og ingen av de her er sikkert større. Da er den ferdig. 4 ordre ikke hentet 15 dager etter at de ble sendt. Se ikke hentet tabellen. Ok. For vi håper at det ligger 4 ordre der da. Ja, jeg må lukke den igjen selvfølgelig. Så må jeg åpne den en gang til. Ja, jeg har ikke lagt inn ordre over alt. Kolonne nummer 1, 1938 mener han er forsinket. Vi ser på det her. 1. I hvert fall mer enn 15 dager. 3, ja, mye mer enn 15 dager. 8, 22.8, det er månedsiden over det. Og 19 er mer enn 15 dager siden. Men ikke 20, ikke 22, og ikke 25. Så programmet vårt virker. Du kan jo si at det er en litt knapp tabell, men i praksis er det bare dumt å dytte inn data mange steder i systemet. Hvis de vil vite når de her er sendt, så kan de gå rett til på kodenummeret inn i den sendfilen og hente det her. Er det spørsmål? Så vi har to deler av programmet her. Det første delen, så
så oppdaterer vi filer, legger inn data fra posten sin fil inn i vår egen fil. Og i neste så sjekker vi for de som ikke hentet, om det er mer enn de 15 dagene brukerne har oppgitt. Og da skriver vi ut de. Sannsynligvis vil de dataene der gå til et program som sender en mail eller en sms til kunden og minner den på å hente pakken. Det vi gjorde her var å bruke en ny funksjon DateDiff. En all beskrivelse ligger på nett for disse funksjonene her, med eksempler på hvordan de skal brukes. Det jeg ofte er i tvil i er om er det første eller siste dato, men nå vet vi at den laveste datoen kommer først, så den høyeste, da får vi et positivt svar der. Har de byttet om, vil de få et negativt svar der. D er dager mellom, M er måneder mellom, Y er år mellom. Kjempegreit å bruke. Så det er den funksjonen som er veldig nyttig når du jobber med datoer. Denne delen her kunne vi kanskje unngått. Men jeg tok den med fordi at det er veldig ofte du sitter og styrer gjennom to lister på den måten der. Det er en sånn typisk sånn dataoppgave, sånn mønster man må ha i hodet sitt. Fordi at det er veldig ofte du skal gå og oppdatere den ene filen mot den andre. Og selvfølgelig kunne vi lese den ene i hurtiglageret, men i praksis kan du ikke, for det er ofte ikke plass i hurtiglageret til sånne store filer. Så dette er måten du gjør det på. Men vi skal forsøke en annen vri nå. Hvis det ikke er noen flere spørsmål til det her, og dere bør spørre hvis dere ikke forstår det, for dette her er liksom det dere bør kunne. Men hvis dere forstår det her, så er dere langt på vei til å mestre dette kurset her. Hvis dere ikke forstår det, så lag noen veldig enkle eksempler som det der, forsøk å forstå hvorfor koden er blitt sånn som den er, og så kjør debuggingsmodus og se hva maskinen gjør. Det vi kunne gjort her, bare save den, så ikke vi ødelegger den. Det er å gå inn i Create. I Query Design. Sendt og hentet. Odd. Her har vi to filer. Jeg vil ha de litt motsatt rekkefølge som gjør sånt. Og de kan koble sammen på kolinummer, så jeg lager en kobling herfra til hit. Smart, vet du. Nå kan jeg, for å gjøre det her, så gikk jeg altså inn i den query design som ligger i Access. Og da kan vi lage sånne som det her. Og vi vil kanskje ha, ja, glemmer ordenummeret nå. Ta kolinummeret inn dit. Sendt dato, hentet dato. Og så kan vi se på hva vi har fått ut. Vi har fått en liste over de ordrer som er hentet. Det var ikke akkurat det vi ville ha. For jeg kunne godt tenkt meg å ha med de som ikke var hentet. Også, sant? Ok. Da går vi tilbake, altså nå har jeg lurt dere litt med at vi laget koden først, og så etterpå så finner jeg den enkle løsningen. Men den koden er viktig å kunne, for den bruker du i mange tilfeller. Dette kan ikke du gjøre alltid, men dette virker noen ganger, så kan du bruke denne måten her. Vi går tilbake til Design View, og så klikker vi på den, og så høyreklikker jeg, og så ser jeg på Join Properties. Og her vet du, hele dette er et genialt system, og det bruker jeg mye lager programmer. Ikke fordi jeg ikke klarer å lage SQL-setningene, men fordi det er så uendelig mye kjappere å lage de her, enn å sitte og taste de inn i Visual Basic og glemme noen komma og noe dritt. Left table name er sendt. Right table name er hentet. Column name, column nummer og column er koblet sammen på column nummer. Og så sier han, only include rows where joined fields both tables are equal. Ok, det er de som er hentet. Include all records from sent and only those records from hentet with the joint fields equal. Det er det vi har, vet du. Yes. Sånn. Ok. La oss se på den. D
da har jeg fått den filen som vi brukte hele forrige time på å lage. Sånn. Ikke hentet, hentet, ikke hentet, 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 ikke hentet, ikke, ikke hentet. Ok, la oss si at vi ønsker å bruke det resultatet her. Vi kan godt se på, hvis vi er litt i tvil, hvordan ser det ut. Sånn ser det ut. Select, sent sin kodenummer, sent sin sentdato, sent sin hentetdato, from sent, left join, hentet on, sent kodenummer, hentet kodenummer. Left join, alle fra den venstre tabellen kommer med, bare de fra den høyre som er like. Men du har mange, du kan ha right join, bare alle fra hentefil kommer med, bare de fra sent som er like, eller som jeg hadde aller først, begge to er gitt, begge to har verdi. Så det her er virkelig genialt. Så nå får vi den, og vi ser på design view, den der, og så har vi lyst til å lage denne her. Q, kontroll kaller vi det. Yes. Og da tar jeg den pakkekontrollen som jeg hadde i sted, så lager jeg en ny pakkekontroll. Ok. Gå inn i den nye. Gå og designer på den. Og da husker vi det kalt det for Q-kontroll. Gå inn i koden. Delete det der. Nå henter jeg på den filen jeg laget nettopp, Q-kontroll-fil. Da trenger ikke jeg hentet alle referanser til den nå borte vekk. Tar vi en debug på den. Fortsatt kaller han temperatur. For i verden har han det navnet for. Åpenbart feil. Nei, shit. Det er et eller annet i min 2010-versjon. Ok. Hvis vi sier... Hvordan sier vi den? For sikkerhets skyld. Og den kan vi også save. Og så kjører jeg en ny pakkekontroll. Sier vi 5 dager. Vi tok ikke med ordrenummer da, uff, i den filen vår. Men jeg bare sletter det her. Jeg ga det ikke ta med ordrenummer. Jeg har 2 år, ja, helt riktig. Der vet du. Da kan vi gå ut av denne her. Ikke hentet. Ja. Ja, nå glemte jeg å slette den fra i sted. Ja, vi kan først kjøre 15 dager siden for samme svar som i sted. Et eller annet han roter her, skal vi se. Kjører en ny.
Ja, jeg var 29. Godt eksempel på at det burde en andre titel der. Skal vi se hva vi ikke gjør rett her nå da. Vi går på Design View. Vi ser på koden. Q-kontroll, det var det vi kalte den. Bare kjøre en F9, jeg får se hva som er feil her. 15 dager. Større enn 15. Så vi legger inn kolinummer. Kolinummer 1. Ser greit ut. Ja, nå har vi også glemt å slette den. Ja, ja, det blir rett det her, skjønner du. Det er bare det at... nå sletter jeg der, og så går jeg inn her igjen. Og så skal vi, før vi gjør noe som helst, vi stopper den nå, så skal vi slette filen selvfølgelig. For ting som blir kjørt om igjen, delete, så er det veldig viktig å slette, for ellers får vi de gamle data fra den gamle kjøringen om igjen. Execute. Og det må vi også legge inn i den andre programmet vårt. Ellers blir det bare tull, vet du. Der, der. Og så skal jeg bare gjøre en liten ting. Design View. Properties. Formen her må jeg... Det er litt ekkelt å arbeide med sånn liten skjerm. Klikk i selve formen. Caption er noe ny. Pakkekontroll, så vi holder orden på de to eksemplene vi har her. Da. Vi ser hva som skjer. View. 15 dager. Det er 51. Legger inn den. Da bør det ligge der nå. Yes, kode nummer 1. Vi legger ikke inn ordenummer, så det er litt... Ja da. Vi kjører den der. 4 ordre ikke hentet. Gå og se på denne der pakkekontroll. 1.19.3.8 ligger der. Så det jeg har gjort nå er at jeg gjorde det samme på to måter. Første gangen så forsøkte jeg å lære dere det mønster at du må spole gjennom to filer. For av og til må du gjøre det, fordi du skal gjøre spesielle ting. Men akkurat her, siden det var egentlig snakk om å koble sammen to filer, så kunne jeg bruke denne query-saken med en join, som er en sånn SQL-kommando. Men det fine når du bruker denne query-saken i designeren i Access, at du trenger egentlig ikke kunne join. For det jeg gjorde var egentlig ganske naturlig. Det var altså, jeg gikk inn hit, Q-kontroll, design,
Jeg sa, her har jeg to tabeller. De skal kobles sammen på kolinummer. Og betingelsene, vel, join properties, det er at jeg skal ta alle rekordene fra sendt, uansett, men inn de fra hentet som har en dato. Der kolinummer er det samme. Så det er tre muligheter. Bare de som er like. Da har jeg valgt den. Da er kolinummer likt der og der. Det var de. Så kan jeg gå til Design View. Og så kan jeg velge det som var riktig her. Det var alt fra sendt. Og da fikk jeg med også de tomme postene. Og siste muligheten er å alle records for hentet, and only those records from sent, where the joint fields are equal. Da får jeg data om alle hentete poster. Sånn. 2, 4, 6, 12, 13, 16, 18, 23, det er pakker som er hentet. Så da tar han utgangspunkt i hentet, og så tar han med de fra sendt, så har samme nummer som vi hentet. Mens det som var riktig her, så nå går pil den veien, men vi skal ha den andre pilen, som går den veien, og da får vi alle rekordene i sendt-filen, men bare de fra hentet som har en dato. Akkurat det vi ville. På eksamen så vil dere nok bli bedt om å bruke denne løsningen her. Ikke, nei. Den løsningen der. Denne her. Fordi at jeg vil se om dere klarer å spole gjennom to filer på den måten. Der står det programmer. Uten å bruke SQL, en sånn oppgave. Men så kommer kanskje spørsmålet til slutt. Hvis du hadde SQL, hva vil du bruke da? Og da kan dere svare en join. Det er nok. Jeg kan ikke oppgi join. Men grunnen til at vi lærer dere å programmere at enkelte ganger skal du gjøre mer mikmak enn den join klarer. Det er kanskje mer betingelser ute å gå enn det du vil gjøre med en join. Og så er jo Access helt fantastisk at vi kan sitte og tegne sånne koblinger. Se pil gå riktig vei og sånne ting. Så jeg har aldri lært meg noe særlig SQL, bortsett fra at jeg stort sett bruker denne der prosessen i Access til å lage de SQL-setningene. Så av og til går jeg inn og så fikser jeg litt på den setningen hvis det er ting som jeg vil ha. Du kan jo ta med deg SQL-setningen inn i Visual Basic, men nå var det like lurt å lage det her som en query da, og så bruke det. Ja, at du lager den. Eller, du har laget query, men husk på queryen bruker innhold i tabellene. Ja. Så du kjører queryen når du bruker den i programmet. Ja. Så den trenger ikke. Når du sier Q-kontroll, så eksekverer den der. Og hvis filen er tomme, så får du ingenting. Hvis filen er kjempestor, så får du 10.000 poster. Så det blir kjørt der og da. Ja. Det er ikke så statisk. Nei, det er ikke statisk. Det er dynamisk. Altså, det egentlig er da, og det er egentlig et veldig godt spørsmål du har der, altså. For det egentlig er, det egentlig er det her, det er dette. Det er den setningen. Så når du skriver Q-kontroll, så kjører VBA den select-setningen der. Så det er det samme som du skrev det i programmet. Du får nøyaktig samme effekt. Men siden vi ikke vet noe om left join og sånne ting, så skal vi ikke bruke så mye tid på å bruke det her. Men det er jo egentlig akkurat det samme som vi har her. Den pil der er en sånn left join. Hvis du har laget, er det noe sånn god måte å lage, hvis du har en tabell, en query grant tabell, ja, og så lager du en ny tabell, er det noe god måte å gjøre det i kode? Det må jo liksom bare... Ja, det er selvfølgelig også et godt spørsmål. Hvis skal du lage det her som en ny tabell, svaret er
det finnes nesten ikke et eneste tilfelle du trenger det. Det som er ideen med databaser, og det var veldig godt spørsmål, nå kan jeg fortale litt om hva som er grunnideen med databaser. Hva det er? Det er at her har du en disk med en database her. Og her har vi laget det vi kan kalle grunndata. For eksempel alle pakker vi har sendt ut data om de. Men så ønsker vi se på det på forskjellige måter. Og da lager du det som heter views. View. Jeg må skrive det med små bokstaver for å forstå det. Views. Det er 10.000 måter å se den databasen på. Men du lager ikke de tabellene på nytt igjen. Du lager det viewet, den utsynet av databasen som brukeren trenger til enhver tid. Jeg vil se hvilken pakke jeg ikke hentet. Flott, vi lager en view med hjelp av den Q-kontroll. Det lager vi en view med. Et utsyn av databasen. Det er samme grunndata. Vi endrer ikke på de. Du bare ser på den databasen på forskjellige måter. Jeg vil se på alle pakker som folk har hentet inn 2 dager. Hvilken kunde henter pakkene med 1 gang? Hvilken postkontor er det tregt? Sant? Tar det lengre tid i utkanten enn i sentrum? Eller tar det lengre tid i sentrum enn i utkanten? For det kan tenke seg at du ønsker å undersøke det, for du ønsker å si, kanskje vi skal bruke post i butikk? Sant? MyPack er noe sånt. Så har du litt MyPack, så er det, ja, der er folk flinke til å hente, sant? For de går i butikken oftere enn på postkontoret. Så kanskje det er løsningen på å få pakkene unna, og så videre. Og da lager du masse forskjellige view, men det er de samme grunndata. Og behovet for å lage disse viewene, den er veldig sjelden. Fordi at i det øyeblikket du lager en view, så skjer det noe med databasen, da blir viewet ditt utdatert med en gang. Sant? Så det er laget den tabellen nå. Jeg lager queryet, men jeg kan lage en tabell av det her også. Men da vil den tabellen gjelde akkurat her og nå, og ikke i morgen, eller i overmorgen, eller i går, eller i forgårs. Så ideen er, grunndata i tabeller, og så ser du på det gjennom forskjellige måter. Og dette viewet her, Q-kontroll, som er et eksempel på en view, den setter sammen data fra 2 grunnleggende tabeller. Den er hentet fra posten, og sendt fra vår egen liste. Og den vil da gi deg et view for dagens tilstand. Sendt fil sånn som er ute i dag, den siste hentefilen vi har fått fra posten, det viewet. I det øyeblikket du begynner å mellomlage sånne data, så er du på gale veier, for plutselig har du masse data i systemet. Og sier, nei, ikke den fil, for den er ikke oppdatert, sånn, den er fra i forgårs. Og så får du problem. Nå er det en grunn til at du ønsker å lage data fra i forgårs, og det er som en sånn statusbeskrivelse. For eksempel så holder jeg på nå med dette møbelsystemet mitt. Og da har vi en artikkel. Og vi har en beskrivelse av den. Og i dag er det den per 30.9. La oss si at du bestiller et møbel med denne artikkel her. Så oppretter vi en ordre den 30.9. Og så setter vi møbelet i produksjon samme dag. Det skjer vel ikke alltid. Yes. Hva som er beskrivelse bruker vi? Og vi bruker den beskrivelsen der. Samtidig, eller like etterpå, så er det en som går inn og så endrer på den. Fordi jeg finner ut at kanskje vi skal bruke litt tykkere material, fordi at noen kunder klager over at det bulker seg, eller et eller annet sånt, at det ikke er sterkt nok. Eller. Så spørsmålet. Nå har vi gjort en endring, men den endringen gjelder åpenbart ikke den ordningen som går til produksjon. Derfor så tar vi kopi av den artikkelbeskrivelsen, og legger inn i ordren, så ser vi at den ordren er produsert ut fra den beskrivelsen, sånn den ser ut den 30.9, og her er den. For ellers så får du problemer når de begynner å oppdatere, sant? Og kanskje
denne her nå blir oppdatert, denne her, og så har du produsert halve, så viser de andre halvpartene endret, så får du kaos. Det er ett eksempel. Det enda enklere eksempel er at du bestiller noe fra et firma, og så sier de at prisen er 90 kroner for den. Og så får du regning på 93 kroner. Og så protesterer de, ja, men det, vi har jo avtalt 90. Åh, jeg sier, ja, men prisen endrer seg først i første. Men du bestilte før først i første, og du bestilte 90 kroner. Det de må gjøre der, er at ordre, så sier at ditt ordnummer er 1, 2, 3, artikkel, XYZ, pris 90. Altså, de legger prisen inn i din ordre, den prisen de har avtalt med deg. Det kan være standardpris på den datoen du bestilte, det kan være en avtalt pris du har fått, men du kan ikke ha prisen liggende i prisregisteret ditt, for der blir den endret. Så poenget er, av og til må vi kopiere mer data, for nettopp for de skal være beskyttet mot endring. Du ønsker ikke dynamikk, du ønsker ikke at prisene til de ordrene du alt har inngått skal bli asjurført med prisstigningen, for de er til en avtalt pris. Så når vi leverer turbøker til et bokhandel, så tar vi dagens pris og kopierer inn i ordren. Og når vi sender fakturer, så bruker vi den inkopierte prisen. Og dagens pris kan være mindre eller høyere, så kan vi vi har så mange bøker igjen av den, vi setter ned prisen til 50 kroner. Men bokhandel må likevel betale den prisen som de hadde når de bestilte, den avtalte prisen. Så der må du kopiere data. Men det er for å bevare historikken på en måte, for ikke for dynamikken. Men det er på en måte i selve koden at du kan lage den view-kontrollen. Uten at det klikker og sånt, så kan du bruke. Og så tenker du på å lage akkurat den queryen? Ja, queryen er greit, den kan være kopiert der, men lage og få en sånn view i koden uten at det liksom lager man bare på våren eller... Ja, altså, queryen din, vil jo gi deg et view. Ja. Og hvis du vil se det viewet, så er det bare til å F, nå åpnet jeg. Jeg trykker alltid på feil X-er ute oppe i vinduet da. Trykker du på den, så får du se viewet. Ja. Men det er det oppdaterte viewet per i dag. Ja, så jeg lagt den med navn, og det er fordi at da ligger den her i querylisten. Og jeg kan hente den frem igjen når jeg vil. Men hvis selvfølgelig, hvis vi går inn nå og merker at pakke 22 ikke har henting. Hvis jeg går inn og hentet her, og sier at pakke... Ja, jeg må sette inn en... Ja, vi sier pakke 22, den blir sortert likevel. Den blir hentet... 27.09.13. Hvis jeg kjører... hva slags pakke var det nå jeg endret på? Vent, det skal vi se. Var det pakke 22 jeg la inn? Ja. Når jeg kjører queryen på nytt igjen nå, så må jeg lukke den. Og så åpner jeg den på nytt igjen. Og da er pakke 22... Fikk ikke den verdi. Det var noe feil der. Hvorfor? Åja, tanken. Det her er det samme problemet med at det er tekstfelt. Det blir sortert feil, selvfølgelig når jeg sorterer det, så blir det sortert som tekstfelt. Jeg må sortere det, siden jeg nå har tallfelt som eksempel, så må jeg sortere det. Det er feil, ja, selvfølgelig. Ja, jeg må bare si design, den må være number. Det hadde gått helt greit hvis jeg holdt på stringer. Men
når jeg har disse enkle nummerne mine her, så må jeg ha det som number. Og da blir de sortert rett. Det kan vi snakke litt neste gang. Men nå hvis jeg sorterer den her ascending, så kommer den riktig her. Og da skulle alt være bra. Ja. Altså poenget er at sortering av tall og sortering av tekst er forskjellig. Tekst ser han felt for felt. Så vi er avhengig av at vi får samme sortering, og da må vi, er det en fordel å sortere de her som tall. Men det kan jeg snakke litt om på onsdag, dette med sortering. Jeg skal legge ut det her på nettet. Ja, det er høstferie. Og da blir det ikke forlatninger? Nei. Ikke... Jo, neste uke, ja. Det blir ingen ignorance? Nei. Nei, det er fordi at høyskolen aldri klart å bestemme seg for om de skal høstferie eller ikke. Og det gjør at halvparten av kursen er gått, og ikke andre halvparten. Og når bare halvparten av kursen er gått, så er det på en måte en oppfordring til... Det er litt vanskelig å møte opp på skolen når du bare skal ha noen få kurs. Så jeg har nå bestemt, hvis andre tar høstferie, tar jeg høstferie. Men da, jeg ville jo, hadde jeg vært høyskole, sagt ingen høstferie da. Da blir det vel ikke obligatorisk? Nei, heller ikke det. Nei, vi ligger rimelig godt an nå, så det er ikke noe sånn kritisk.